og kjære alle sammen, det utrolig hyggelig å ønske dere velkommen til Oslo, og ønske dere velkommen til Rådhusplassen og til ERAS-festivalen. Tusen takk, Osma. Ja, jeg vil først benytte anledningen til å gratulere ERAS med den 5. festivalen i rekken. Kamera. Ja, det det. Nu får jag. Jag kan börja gå på en ny grej. Men nå går vi videre til det tibetanske samfunnet. Ja. De skal ha 2 numre. Det første jo en folkedans fra Nordøst-Tibet. Og den andre en sang som hylles til Dalai Lama. Ok, ta vel imot det tibetanske samfunnet. En stor applaus. Stor applaus.
Tusen takk, Tibetanske Samfunnet.